Hei, du har kommet til Bare en strikkepodd. Jeg heter Turi og bor i Gausdal, 54 år. Jeg introduserte meg litt nærmere forrige episode, så det kan du se på der hvis du lurer. Ja, på meg. Vi kjører tradisjonelt her. På meg så har jeg en Noise Cardigan, Appetit Knit. Den er strikket i en tråd, jeg tror det heter Lammekos, kjøpt på Pinnsvin Design. I Laksevåg uten Bergen. Det er en av de frakkeste gåndbutikkene jeg har vært inne til. Det var så mye... Ikke rart, men mye som jeg ikke hadde sett der før. Så det var en stor opplevelse å komme dit. Det var under koronapandemien, en av de gangene det var sleppt opp litt, så da boket vi oss tid. Vi var på gåen og strikketur til Bergen, søsteren min og jeg og mora vår. Så det var en veldig fin tur. Så da kjøpte vi mye gåen, og vi strikket mye. Og koset oss veldig. Da var vi på Pinnsvin Design, og det var en veldig bra butikk. Hun har endelig begynt å bli litt kjent, og det er jeg veldig glad for. For det er hun har mye, mye rart og fint. Nok om det. Lammekos fra Pinnsvin Design og Sanne Silk Mohair. Numrene har jeg ikke, det er lenge siden jeg har strikket. Ikke favorittjakka mi. Jeg vet ikke om det er noe med at den er rundfella, og så er den litt, jeg synes den er litt vid i hersen. Romslig med sånn. Så jeg bruker den ikke så mye. Og så er den grå. Og... Ja, han matcher jo håret mitt da, ser det ikke. Matchy. Scarf number one. Fra My Favorite Things Knitwear. Det er strikket i dobbelt. Nå må jeg se på lappen. I dobbelt. Fonty Mustache, nummer 422. Det er noe fransk tynt ullgånd, kjøpt i Karlstad. På Stikk og Sy i Karlstad. Der jeg handler relativt mye. Herregårdsgatan 13 i Karlstad. Det er også en ganske fraktbutikk. Og hun har en nytt sortiment hver gang jeg er der, så det er også veldig artig, da. Ja. Ferdig. Det er ikke så mye ferdig. Det er vel over tre uker siden jeg la ut noe sist, og statistisk sett burde jeg vel ha strikket mye, jeg har strikket mye, men ingenting er ferdig. Bare litt. Jeg har jobbet relativt mye siste tida. Jeg har vært borte i uke på jobb. Strikkeoptimisten meg hadde med 5 prosjekter, derav genserprosjekter, genser til Malin. Jeg hadde med meg mye gåen. Og det jeg fikk strikket var 1,5 watt på 7 dager. Så det var mye jobb og lite strikket i. Men det var til løn da. Et og et halvt par med våtter som jeg strikket der, ble jo ferdig med når jeg kom i mat. Ikke vårfarger akkurat. Nå skal jeg ikke sprike med fingrene, det er en serie jeg gjør på alle filmene. Hvorfor det? Det er Vanten Sigbart. Lenger unna. Det er et vottedesign som jeg fant i boka Vanter til alle årstider. Camilla Svanlund og Clara Falk som har skrivet den boka, men mønstret finnes også på Ravelry. Som enkelt mønster, de har mange fine dem da. Clara Falk. Strikket i finull.
veldig grei skuring. Jeg tenkte jeg skulle strikke litt julestrikk, julegaver, litt hele året, for det blir veldig stress før jul. Man er kokk, så jobber mye med mat før jul, for da skal alle ha julemata. Så da er det mye jobb da også. Da rekker jeg ikke strikke så mye. Så her er et par julepotter. Ferdig. Den andre tingen som er ferdig. Denne. Dette er Celeste Sweater Junior. Appetit nytt. Det er rester fra min. Drops lima og mønsterfarga nå er bare rester. Det er litt å ymse slaget. Det er viking, alpaka, storm. Det er lima. Det er Melbourne wool. Som vi har oppe i butikken der jeg jobber litt. Og så er det en håndfarga Peruvian Highland wool, ikke fra Filcolana, men en annen, som jeg har farget selv, den rosa. Den er farget selv. Denne har jeg strikket relativt fort. Malin var forrige helg, og hun fikk velge mellom denne eller Storm Sweater Junior. Og det var selvsagt denne hun ville ha. Hun skulle jo ha lik som bestemor da, vet du. Så der blir det nå. En liten rød tråd bak i nakken, så vet hun frem og bak på den, samtidig som mora hennes Malin, altså min eldste datter, vet at denne må håndvaskes. Og da blir det gjerne med hit. Når Malin er her, så har hun med seg julklærne sine, så da vasker vi klær. Det synes jo Malin er artig. Da står hun på en stol, og jeg står ved siden av, og så plasker vi voldsomt med vatten og ullsåp og greier, og det er artig. Enn så lenge er det moro å vaske. Det var det som var ferdig. Ikke mye. Men jeg har mye på pinna. Riktig mye. Så da må jeg begynne. Det har jeg på denne siden. Jeg har, vis frem bilder dere som ikke redigerer, en money bag av Emilie Wedel. Hun heter Emilie Mig på Instagram. Dette er andre design hennes. Hun har designet i veske før som heter Bradshaw. Stryk med fingrene. Bradshaw bag eller taske eller veske, eller jeg vet, det var en mindre versjon da i veske. Dette er en ganske stor en. Denne fikk jeg så lyst til å strikke. Jeg fikk en kjempeide. Disse restene mine, vet du, de har jeg da fortsatt att litt av. Men det begynner å minke. På silkmoherrestene så er det ikke att nesten noen ting. Dette er finhullrestene. Jeg har hatt litt å knyte sammen, men det begynner å minke. Da strikker jeg bare på pinne nummer 9. Skulle vært 10, men det gikk ikke i det hele tatt. Nå strikker jeg ikke mye på denne RL, for det er pinne nummer 9 og vonde hender. Det fungerer dårlig sammen. Så. Dette er yttersiden, så skal jeg, når jeg strikker langt nok, så skal det strikkes hanker i dobbeltstrikk, tror jeg. Jeg er ikke så god til å lese hele oppskriften, da vet du, jeg bare lest litt om sen. Og så skal det strikkes innside, så skal det toves. Denne tror jeg blir artig. Så her er den Neverending Story Willow Kalgen. Den dobbeltstrikka kanten, den dreier seg ganske mye før den blir vasket og blokket.
Men det kommer til å gå seg til, slik var den andre også. Men det gikk seg til. Dobbeltstrikka kanter, det er veldig, veldig fint. Og veldig, veldig kjedelig. Men den blir stødig og fine, så det er en foretrukken måte å gjøre det på. Kjøpte knapper. Det er større forskjell på skjermen, på fargen, eller det er i virkeligheten. Disse kjøpte jeg på det som før var Hobbiten, en garnbutikk på Lillehammer. Nå har de skiftet navn til Sentrum Garn Lillehammer. Og de har gjort om at litt der, og tatt ut noen garn og tatt inn noen garn. Veldig fin garnbutikk, verdt et besøk. Hyggelige damer som jobber der. Jeg har trua, så her. Dette strikket jeg i dag tidlig når jeg snakket i telefonen med søsteren min. Vi snakker jo sammen i hvert fall 3 ganger i uka, og da blir det igjen en times tid med mye garnrelatert, både hva vi strikker på, planer og alt. Og nå har vi planlagt at vi skal kappstrikke på nytt. Nye genser. Ja. Må se litt under, for jeg har over alt her, har jeg noe ting. Så strikker jeg disse. Eleonora-votter av Vivian Aas, Vivian Gutta. Disse strikker jeg i Peer Gynt. En tråd Peer Gynt. Årgangsgarn. 100 grams hespe med Peer Gynt, jeg tror det er en stund siden det var det. I gult. Så har jeg farget en brask. Så har jeg farget en silkmojeratt, som ble litt for gul. Men det får gå. Det er tross alt påske. Planen er også å strikke ferdig disse ganske fort. Jeg har begynt på den andre også. Og så putter de i et påskeegg. Fått ei som fortjener et påskeegg. Som gir seg et pris på og har gjort mye for meg. Når det har buttet litt imot, det hender jeg gjør det. For noen av enhver. Det var det. Da glemte jeg å vise deg bildet til Ville og Kalgen. Det kan skje det før da. Der er den. Nytt studio. Garnet var Untold, Silk Mohair og Merino. Så. Vant jeg på samstrikken til Nina i den glade tråd. Jeg vant med The Vertices Unite-sjale som jeg farget etter at jeg hadde strikket det, for der var det helt feil alt. Det som ble ganske mørkeblått. Da vant jeg i oppskrift. Og da verdte jeg denne. Dette synes jeg var fine. Sofakroken som viste dem frem første gangen når jeg så dem. Bretter litt så jeg ikke viser frem noe. Veldig fine. Her er mine. Litt like ugrett med at jeg får med seg alle trådene, så der må jeg ta en liten garnredning. Dessa strikker i gåsungene er en tråd fairytale. Jeg tror jeg har ett nøste fairytale. Det er ikke favorittgarnet mitt, men det kan gå som gåsunger da. Så er det en tråd med Drops Blushed Alpaca Silk. Og selve botten er strikket i noen håndfarger Peruvian Highland Wool.
litt tjukkere filcolana sitt, som jeg har farget selv. Kjøpt på Projo den gangen det eksisterte. Så dem holder jeg på med. Og så dette har jeg brukt mye tid på. Det er vanskelig å vise fram. Det er 38 ruter borti til Sweet Shop Blanket av Laura Penrose. Strikka i den hvite er Drops Flora, dobbelt. Og de farga er stort sett håndfarga sokkegarn. En julekalender fra Mrs. Foxy Yarn. Noen minier som jeg hadde. Rester som jeg hadde, og så har jeg kjøpt ett nøste med sånn millefløer kolori, med glitter. Litt glem må det være til et teppe. Dette er en DK-sokk fra Millas mikrofargeri. Ja, jeg trenger ikke nevne opp alle, men noe er DK, Anna er fingering. Litt ettersom. Det blir, jeg synes det blir veldig fint. Jeg vet ikke helt om det blir, jeg vet ikke, uteteppe, hageteppe. Jeg er ikke så ofte jeg har teppe på med hagen. Er det såpass kaldt at jeg må det, da går jeg inn at. Men jeg tenkte kanskje at det vil bli fint i campingvogna. På fjellet kan det være litt hustrere, som de sier, i Gøsdal. Og når vi er på fjellet så har vi jo oppfortelt, og der sitter vi jo ganske mye. Om kvelden og om morgenen også. Da kan det være greit med et teppe. Spørs om det blir det, tenker jeg. Det var det jeg hadde på pinnene. Gul brus, ser jeg påske. Påskeferien, nå har jeg ferie. Jeg jobbet i går. Påskeferien skal være tilbringes hjemme. Vi har ikke hytte, vi har småbruk. Kan hende det blir en liten tur dit, men det er altså så mye snø alle steder at det er ikke så lett å gjøre noe. Ski, det tror jeg er utelukket med fortsatt vonde hender. Så, men det er spådd bra strikkevær, det er spådd skitvær i hele påska, men det går fint. Da strikker vi. Planer. Og innkjøp. Vi skulle jo ikke kjøpe noe, men det har jeg gjort. Ikke så mye. Jeg har kjøpt det. Jeg synes jeg hører noe, men det er jo veldig... Jeg har god hørsel. En digresjon da. Jeg har god hørsel, og nå er det brusen min som bruser. Så jeg lurte på om det var en vekkeklokke som sto og surra på soverommet, men det er ikke. Det er kulsyre. Ja, ja. Ja, jeg kjøpte det.
bladde gjennom det, vet ikke helt om det, ja, jeg kjøper det nå. Ikke det frakkeste bladet, synes jeg, men greit nok. Jeg elsker strikking og lese om det og podcaster og alt mulig rart. Enda en digresjon. Det har noe med podcasten å gjøre. Tusen takk for alle kommentarer og likes igjen. Om man har en dårlig dag, så kan man egentlig bare gå inn og lese på kommentarfeltet, så blir man glad. Det er mye fine folk ute der, som setter pris på at man sitter her og ikke træler, men går utenfor komfortsonen sin, i hvert fall jeg gjør det. Det hadde jeg bestemt meg for i 2023, at jeg skulle begynne å gjøre mye mer enn jeg har gjort før. Så å starte podcast, holde foredrag har jeg også gjort noen ganger, ikke sånn til mange hundre, men det er en utfordring å holde et foredrag til 30 stykker også, når man ikke er så vant til å snakke i forsamlinger. Det må begynne i det små, tenker jeg. Så i mai skal jeg ha et foredrag om restemat. Spise opp maten, rett og slett. Det er veldig kjekt at folk har vært mye mer oppmerksom på det. Så er det å være kreativ og lage mat med det en har i kjøleskapet, og få brukt rester og ikke kaste noen ting. Det var også en digresjon. Det har ikke noe med strikking å gjøre. Så har jeg fått i posten disse. Og nå er jeg ikke i stand til å huske hva jeg fikk dem til. En svensk dame, veldig hyggelig, som jeg har snakket med på Instagram. Hun ønsket seg så fælt et vottemønster som jeg hadde, og som ikke finnes på nett. Som jeg kjøpte for henne i papirformat og puttet i posten og sendte henne til henne. Hun syntes det var så koselig at jeg tok meg bry med å gjøre det, og det skulle bare mangle. Det er ikke så veldig mye bry det. Og så ville jeg ikke ha noe for det, for det kostet ikke all verden. Oi! Brus. Nesten brusrap. Det var ikke rap, det var en lyd. Ja, ja. Det lyder jo oss alle. Så fikk jeg disse i posten, sommersfugler, kjempefine, tusen takk, Lotta, hva heter Lotta, nå kommer jeg på det, tusen takk Lotta, de var veldig fine og sommerslige da. Innkjøpt her, det var da jeg var på sentrumgarn på Lillehammer. Slash Hobbiten. Jeg hadde så lyst på lilla. Noe lilla. Og det har jeg ikke i lagret. Jeg har egentlig lite sånn sommersfarger. Og det var skikkelig dårlig vær. Og jeg var i byen. Jeg er litt usikker på hva jeg egentlig skulle borti der. Ja, det var noe et eller annet. Jeg er ikke så ofte i byen. Så kjøpte jeg disse. Planen var en tråd saga og en tråd midnattssol. Og så er planen å strikke storm sweater. Denne har jeg hatt på planene lenge. Mønstre har jeg hatt lenge også. Jeg kjøper litt mønster, og noen ikke kjøper så mye garn, da kan jeg kjøpe mønster. Det gjør jeg. Så den skriveren, den går relativt varm bortpå her. Litt usikker på om jeg har ombestemt meg på den midnattssola. Om jeg skal kutte ut den. Og så gå for dobbelt saga. Jeg tror faktisk jeg må strikke prøvelapp. Ser man det, ser man det. Det er kofte jeg gjør.
innkjøp og plan. Jeg kaster litt rundt meg. Må jeg se litt i notatene mine. Ja, det skriver jeg i siden, så planer kolon, og så hadde jeg ikke skrivet noe mer. Nei. Da så. En plan til. Da mønstret kom ut før dagen. Denne synes jeg var veldig fin. Skriveren er ikke helt glad i bilder, så fargene er litt rare, men hvis du går inn på Instagram eller søker opp på Ravelry, så finner du litt bedre bilder med litt bedre farger på, da, enn jeg har. Jeg vet ikke helt om jeg skal kjøpe så mye sommerskarn noe mer, for jeg vet ikke om jeg bruker det, men jeg må jo strikke opp det jeg har, da. Jeg har jo litt av det også. Line, dette er originalfargen og garnet, men jeg har jo line i flere kvaliteter. Nei, ikke kvaliteter, line er jo en kvalitet, men farge. Den, kanskje mer anvendelig til linbukser og sånn. Jeg bruker mye linklær om sommeren, jeg synes det er behagelig. Så fant jeg mønster. Jeg skriver det under filmen nå. Jeg laget ikke linker, det har jeg ikke skjønt hvordan jeg skal gjøre, men jeg skriver det i hvert fall, så det er mulig å finne ut av det uten å drive og stoppe og starte film. Jeg gjør det alltid, det er ikke alltid jeg har sagt det at jeg gjør det, men jeg gjør det. Skriv stort sett, og er det noe du lurer på, så spør du bare, send en kommentar. Eller spør meg på Instagram hvis det er lettere. Denne er enkel raglan med en smal i-kord. Jeg skal ha den lengre enn dette. Det er to versjoner i mønstret her, og dette er en stutteversjonen. Det finnes en lengre versjon. Det er jo relativt greit å bare strikke den litt lenger. Bar magen når den er 54 år, det er på en måte ikke helt innenfor. Ikke for meg i hvert fall. Så, dette garnet. Kjøpt i fjor, når Pickles høl på og gikk dukken, da sympatihandelen. Så det gjorde jeg, og søsteren min. Så det ble sommerhjul, Pickles sommerhjul. Og så har jeg Knitting for Olive Pure Silk. Det har jeg hatt lenge. Jeg har to genser kvantiteter i denne fargen. Tenkte jeg skulle strikke det dobbelt, men det skal jeg ikke. Så da vet jeg ikke helt hva jeg skal gjøre med den andre delen, men det får vi se. Prøve å strikke med det. Jeg er litt usikker på om jeg liker det, for jeg er jo ikke så glad i sånn stumt garn, eller sånn garn som det ikke er noe særlig elastikk i. Men vi får se, jeg får prøve. Tenker jeg er behagelig å ha på seg. Jeg har mye planer. Jeg skal ikke stå på det. Så var det den her. Poppy Tea. Appetit nytt. Jeg har en genserkvantitet av vikinggarn bambu. Jeg er ikke så glad i å strikke med bomull, men akkurat dette her synes jeg faktisk kan gå an. Jeg har strikket en Bella 10 i det, og den er god den.
har ikke så veldig lyst på lysblått, men det er den fargen jeg har, og da blir det det. En strikkeplantell. Denne. Vi må kjøre på litt restegarn. Da synes jeg var morsom da. Så var jeg nede på lagret og plukket. Rett og slett. I disse fargene. Det er dette jeg har. Da blir det dette. Tenkte Malin kunne få en sånn barnehagegenser. Denne blir i hvert fall sånn noenlunde maskinvaskbar. Så ja, han er det. Så da blir det Holger Sweater til Malin. Jeg har mest av de. Så dette blir hovedfargen. Det var strikkeplanen. Jeg råker nok til å legge opp til noe annet også. Jeg kjenner meg selv rett. En plan til. Det er også hespop. Dette garnet. Det er ymse. Årgangs babyhjul. Veldig lysrosa, kjøpt på salg for 10 år siden nå. Noe tynn merino fra Sandnes i en... Fargen er utgått, og kanskje ikke ta den fineste jeg har sett. Det er ikke min farge i hvert fall. Planen er å strikke litt babytøy. Babyklær. Jeg skal bli gammeltante for første gang. Det er veldig artig. Jeg har jo bare ett barnebarn selv, så da påberoper jeg meg strikkeretten overfor den gammeltante babyen som jeg ventet ut på. Så nærme den saken. Han får gripe tak i det som er. Håper jo på flere barnebarn nå, men det er nok ikke jeg som bestemmer det. Det var... planene. Nå synes jeg har vært veldig, veldig rask. 33 minutter. Så ja, da glemmer jeg sikkert, da har jeg sikkert glemt mye til det jeg hadde tenkt å si, men da får jeg ta det neste gang. Igjen, takk for kommentarer. Og hvis du vil følge med på Instagram, så er jeg Turid Englok. Det er strikkekontoen. Hagekontoen er hagedama _. Der poster jeg stort sett ja, blommer og hage og det jeg driver med når jeg dyrker. Ikke noe strikk der. Så da ses vi etter påske. Avslutninger, det er like vanskelig som å starte. Så da vil jeg ønske deg en riktig god påske der du er. Vi på Østlandet er vel værtaperne. Jeg ser at dem i Nord-Norge har det mye finere enn oss, sånn værmessig. Men det er ingenting å få gjort med. Og dårlig vær er strikkevær. Og det er bra. Så... da får dere ha det bra, så ses vi om noen uker. Ha det!